Check their trunk. They may hide it, but they're hurting. Explosives ready. We are attacking Alpha 2. Thank you.
Jævlig mange på A, folkens! Hysj, får du skutt det? What? Åsne helvete! Kom igjen! Å, helvete! Å, faen, det mange folk på A. Faen, det sånn ingen her på basa, så blir jeg plutselig skutt i ryggen. Ah, nu är det tanks här borta och bomba är planta och tanks är så långt ifrån fram. Jag skulle klart skjuta. Har du fått tanks? Ja, ah, yes. Hey, so many bullets to drop them. Keep going! Yeah, especially when they have plates, you need like a gazillion. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. We're getting it. Jump on me. Oh. P with drones. By a mile. Virker sånn. Krangel om det her, kan ha med seg nå. Nå vei. Så kommer et helikopter nå over bygget her og rydde opp litt, for da blir det mye. Nu har vi igjen 289 stik. Ja, det blir god tid. Og jeg har det litt til. Jeg hadde ikke ammo. Ja, det hadde jeg. Jeg må bare gjøre, ta liv av noen. Eller bare dø. Og det jeg pleier å gjøre. Nå bare dø og så bare hente nye droner. Yeah.
kommer armor. Vinner vi nu? Ah, ja, oh. Ah, det står...